Hello! I dag skal vi gjøre noe litt annerledes. Hvis dere har følt med på TikTok, så er det noen som heter Randonautica. Jeg tror faktisk vi er de første, hva hadde dags dato, tror jeg vi er de første youtuberne som faktisk legger ut noe Randonautica. I Norge? Ja. Så det er litt spennende å se. Så det egentlig det her blir mer sånne real or fake video da, på en måte, for vi er jo ikke helt, vi er litt skeptiske også. Men det som er meningen her er at du så måtte kunne fokusere på intensjon, og så skal du på en måte kunne manifestere det med en viss destinasjon som du får. Så vi kan se her, så er det et kart. Kan vi se det her? Jeg vet ikke. Det er vanskelig, ja. Ja. Kanskje den andre veien. Mot... det er vanskelig med mye speilbild i kamera. Ja. Eller skjermen. Vi kan bare sette på noen lysstykken her på fullt også. Sånn. Ja, i hvert fall det som er meningen, du skal ta, tenke på... Så på en måte fokusere på en intensjon. Så har du tre valg. Du har Anomaly, Attractor og Void. Attractor, det er liksom et sted med mange kvantumpunkter da, som du liksom som er høykonsentrert, så liksom du måtte få jo ting som du det du setter som intensjon, det å finne det ganske bra. Og så Void også er, det er mer motsatt, da er liksom punkter med litt mindre konsentrert kvantumpunkter. Så det her skal jeg så å si folk sier at vi lever i Matrix, ikke sant? Så det her skal jeg på en måte glitche Matrixen eller et eller annet, hvis du kan kalle det for det da. Det er vanskelig å forklare. Du kan nesten lese det på det, du kan legge en link til den informasjonen i beskrivelsen. Men jeg tenkte vi kunne starte med Attractor. Og så var det 3 kilometer, var det ikke det vi ville gå? Jo. Og det er viktig å si at vi må ikke ta oss og ta innbrudet og sånn, gå inn på privatområdet sånn da. Så hvis den viser privatområdet sånn, så må jeg liksom bare gå videre. Så det vi tenkte å sette situasjonen var på nå, det var noe skummelt. Så da tenker vi det, skummelt. Da er vi finnet et punkt som vi skal gå til. Yes, vi er på vei. Det kan du se vel. Jeg er blitt gjenskyndet sånn da. Det er i hvert fall et sted som er 32 minutter unna, i hvert fall der vi sto. Ja. Vår intensjon var da skummelt eller creepy. Ja. Og det vi nevnte jo egentlig nødvendig sted er at det må ikke være noe som har med den intensjonen å gjøre. Det kan være et symbol, for eksempel. Ja. Det blir som en liksom tenker penger da, ikke sant? Så du mennesker å finne penger. Så det må det ikke være penger du finner. Det kan være et symbol, for eksempel dollartegnet på vegg, for eksempel. Ja, ja. Jeg mener. Skjønner dere hva jeg mener? Det var jo noen i USA som fant et lik. Ja, det tenkte jeg kanskje skulle nevne, ja, faktisk. Det var, jeg vet ikke hva intensjonen deres var. Det var å ha med en intensjon med et eller annet, og så fant en lik på sted, eller fant en koffert da, med... Med portert lik i. Ja. Ved å bruke appen her. Ja. Så det som er litt gøy, om det er, om det er ekte, eller om det er falsk, er at det er mange YouTuber elsker jo å fake for sin popularitet. Så vi tenkte vi kunne prøve 2-3 punkter i dag eller noe, og ja. Så ser vi om vi blir noe. Hvis dere liker det, så kanskje vi kan ta oss og lage noe flere. Jep. Da har vi kommet et stykke, der vi i Ødemarka, så... Det er 9 meter inn til 800 meter. Ja. Det virker som det er skoene et sted. Mhm. Da tenker jeg bare ekstra kult, ja. Sånn, det var bomtur det. Vi var nærme det området vi skulle til, men det er gjennom en rideskole. Og så er det oppe en bakke som er gjæra inn, eller sånn der, med sånn der strømgjære. Ja. Der kommer vi ikke snobbe i forhold på neste. Sånn, da har vi kommet til et nytt sted. Vi kan komme oss inn her, kanskje litt... Ja, det er i hvert fall litt borte her. Det er sikkert som den peker på en adresse, vi må bare se. Det er litt rart da. Vi kan ikke gå inn der. Nei. Vi får se om det kanskje utrettet, kanskje ikke det er helt i den adressen heller. I så fall det er litt rart, vi har fortsatt satt situasjonen som skummelt og creepy. Hvis ikke det her går, så tar vi en annen intensjon. Ja. Det blir den siste intensjonen for i dag. Ja. Men ikke vi er slitne godt, godt og godt. Mm. Så vi vil se da, hvis dere liker det her, at vi kanskje lager flere videoer. Men foreløpig så ser det veldig dårlig ut med Randonaut. Jeg vil si Randonaut er jo... Jeg kan ikke si at det er det vi håper på å finne, da. Nei. Så vi får se, vi kan ta en konklusjon på slutten, da har vi kommet frem til. Egentlig. Yep. Så sier vi når vi er fremme. Ja. Er det her borte liksom? Vi trodde det var der. Det ser litt creepy ut. Det er ikke nesten som det er borte der. Her. Det målet er ikke ta det regnet. Målet? Ja.
Hæ? Her inne på skoleområdet. Ja, det er det. Er nedlagt skole creepy da? Den skal være liksom borti, borti der da. Da går vi og ser da. Mm. Det er sol da, altså. Det er sol da. Det er ikke her, eller? Er det ikke det? For da kan vi plutselig, jo da kanskje det, hvis vi bare går bort til denne stedet. Aldri vært innpå her, jeg. Er det her? Det er så prøvd å se midt inni... Her, skal vi se. Det er ikke sånn der. Det er du som nå, kanskje? Det er så cirka her. Det er mål der, så det er jeg så sier på. Men hvor er, mål, hvor er vi nå? Vi er der, på den blå prikken. Merkelig, jeg ser ikke noe spesielt her, da. Det er bare regnet, vet du. Det som kan være noe klipp, det er liksom nedlagt, ja, så nedlagt skole og litt sånne gamle leker til. Det er sånn gammel. Ja. Det er ikke noe mer klipp enn det, så det... Tar vi en til, eller nå regner vi også? Vi kan prøve, da. Så skal vi nærmere komme hit. Ikke noe her vel? Ikke noe dyr eller sånn der gammel vattpinne, eller hva det heter. Det er ikke noe sånn skummelt, det er ikke litt vi har. Skal vi finne litt noe mystisk nå da? Ja. Så hvor er det mystisk? Mystisk er vår neste... Mykik! Vår neste intensjon. Hvis jeg er for langt unna, så gidder jeg ikke å ta det. Nei. Da fant jeg det. Hva vil jeg se da? Det er ved Circle K, faktisk. Hæ? Ved Circle K. Det er 11 minutter å gå herfra. Ok. Ta igjen da. På Hovland, liksom? Ja, nå får jeg oppi her. Ok. Circle K. Da er vi på vei til siste destinasjonene. Yes, det rapporterer. Det er jo Norbyen, faktisk. Så får vi se da om Bård vi kan stå opp på derpen, men vi har allerede bommet to ganger, så. Mhm. Eller eneste, det vet vi ikke, for det der kommer jo ikke videre oppover. Nei. Så det er bare, får vi se da. Så det er en litt kort video, men det var gøy å se om at det er gøy for oss også å teste om det faktisk er ekte. Mhm. Det er masse folk i Amerika som bare skal finne mye rart, så vi får se da. Ja. Det er bare tilfeldigheter, det er faktisk noe med appen her som bryter, hva heter det? Bryter Matrixen. Jeg tror ikke det altså. Nei. Jeg er skeptisk. Jeg er veldig skeptisk. Jeg tror egentlig det er mye av det tilfeldigheter, egentlig. Mm. Tror ikke du også? Jo. For forløpig nå så har han tatt oss med på tilfeldige steder, så. Hva for noe? For forløpig nå så har han tatt oss med på tilfeldige steder, så. Ja. Nå er det siste for å se da. Nå er vår intensjon mystisk, eller noe mystisk, ja. Mhm. Nå får vi se da, hvor mystisk det her blir. Da er vi fremme, men jeg ser ingenting. Skulle det være mystisk? Ja, vi kommer jo ikke til å være mystisk, da. Nå er det veldig som er mystisk. Nei. Skal du ta inn der? Det er ikke lov å gå der. Ja, men da vet jeg det. Hvis det kan konkluderes igjen, hva synes vi om appen? Det er vanskelig å si. Jeg tenker det er veldig mye mange tilfelligheter, da. Folk har finning på tilfelligheter og sånt, tenker ja. Jeg. Ja. Vi har ikke finnet dritt som har noe med intensjonen vår å gjøre, da, så...
Men da sier vi det, vi kan prøve en annen gang igjen da, når det ikke regner så mye. Ja. Så until next time. Ha det!